Stortingets møte lovlig satt. Representanten Une Bastholm, som har vært permittert, har gjentatt sete. Statsråd Jan Tore Sanner vil overbringe to kongelige proposisjoner. Statsråd Sanner. Ærede president, jeg har den glede å overbringe to kongelige proposisjoner. Statsbudsjettet for budsjettåret 2021, skatter og avgifter og 12-2021. Proposisjonene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Representanten Nicholas Wilkinson vil fremsette et representantforslag. Wilkinson. President, jeg har en glede etter vedtaket i går at Karin Andersen, Kari Elisabeth Kaski, Arne Nævra, Solbrid Brekk og meg selv skal fremme dette forslaget, og det er om å sikre at unge voksne ikke skal bosettes på sykehjem i strid med eget ønske. Forslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 4. Sak 1, finansministerens redegjørelse om regjeringens forslag til statsbudsjett og om nasjonalbudsjettet for 2021. Og da er neste taler statsråd Jan Tore Sanner. Statsråd Sanner. President, alt blir bra. Stod det å lese med store, små, fargerike bokstaver under en regnbue. På fortau og i tusenvis av vinduer landet over. Hver dag blir vi litt klokere på pandemien som har snudd samfunnet vårt på hodet. Hver dag er vi ett skritt nærmere en vaksine, og ett skritt nærmere det som skal være vår nye hverdag etter krisen. Jeg tror vi alle kjenner på at det tærer litt på nå. 7 måneder nærmest i unntakstilstand, med mer usikkerhet og mindre frihet enn hva vi noen gang trodde at vi skulle oppleve. Vi fikk raskt kontroll på smitten, og vi kunne bruke våre økonomiske muskler til å dempe tilbakeslaget. Gjeninnhentingen, den kom raskere enn vi så for oss. Men vi blir stadig minnet på hvor skjør situasjonen er. Å hindre nye smitteutbrudd er den viktigste jobben fremover også. Antakelig langt inn i neste år. Den jobben kan ingen gjøre alene. Vi må gjøre den sammen. Hver og en av oss må fortsette å holde avstand. Vi må vaske hendene og være hjemme hvis vi er syke. For å beskytte de mest sårbare blant oss, og for å ta vare på arbeidsplassene, for at alt skal bli bra igjen, selv om vi kjenner at det røyner på. De siste månedene har jeg møtt folk og bedrifter fra hele Norge for å høre deres historie og deres tanker om fremtiden. Og det er et ord som går igjen. Usikkerhet. Men ofte med en betryggende undertone av optimisme og innsatsvilje. Betryggende fordi at vi må ha privat næringsliv på laget hvis vi skal ri denne stormen av uten å miste kurs. Det beste vi kan gjøre er å legge til rette for at det kan skje, og vise vei. President, med budsjettet for 2021 forsterker regjeringen det langsiktige arbeidet for å styrke bærekraften og konkurransekraften i norsk økonomi. Den jobben startet vi i 2013. For å trygge jobbene og fremme omstilling, så har vi investert mer i kunnskap, i forskning, i infrastruktur og i vekstfremmende skattelettelser.
Budsjettet for 2021 er neste steg i strategien vi la frem før sommeren, da den akutte fasen i pandemien var bak oss. Vi skal ta Norge ut av koronakrisen. Vi skal skape mer og inkludere flere. Vi skal gi trygghet til folk og bedrifter og hjelpe de som trenger det. Vi skal sikre godt smittevern og behandling, god behandling i helsetjenestene. Og vi skal gå de langsiktige utfordringene i møte. Prioriteringene i budsjettet skal bringe Norge mot 6 mål som alle handler om å komme gjennom denne krisen uten å miste de langsiktige perspektivene av syne. Det første målet handler om å få folk tilbake i jobb. I mars steg antall permitterte dramatisk. På det meste var mer enn hver tiende person i arbeidsstyrken registrert som helt ledige hos NAV. Bildet har bedret seg siden den gang, men fortsatt er mer enn 100 000 mennesker helt arbeidsledige i Norge. Det er alt for mange. President, det viktigste for å bevare et samfunn med små forskjeller og gode velferdsordninger er at flest mulig er i jobb. Derfor må vi unngå at ledigheten nå biter seg fast på et høyt nivå. Vi må være spesielt oppmerksom på ungdom som er på vei ut i arbeidslivet, og vi må unngå at de som i utgangspunktet hadde svak tilknytning til arbeidslivet, at de støtes varig ut. Å legge til rette for nye arbeidsplasser i privat sektor har vært en viktig del av den økonomiske politikken regjeringen har ført i 7 år. Før krisen var sysselsettingsandelen på vei opp. Vi må tilbake til det sporet. Siden mars har vi iverksatt kraftfulle tiltak. For å gi økonomisk trygghet til alle de som plutselig fikk inntektsgrunnlaget revet bort. For å sikre at kommunene og helsetjenestene har ressurser nok til fortsette å ta vare på oss, og for å hjelpe levedyktige bedrifter gjennom denne krevende perioden. Tiltakene har virket. Aktiviteten i norsk økonomi har tatt seg opp igjen etter den dramatiske nedgangen i vår. Men gjeninnhentingen er skjør. Krisen er ikke over. Vi må ta høyde for at mange bedrifter, og særlig næringer som reiseliv og kultur, fortsatt vil være rammet av smitteverntiltak som begrenser aktiviteten. Og at ordrebøkene til eksportbedriftene antagelig vil tynnes ut på grunn av svak etterspørsel fra landene som vi handler med. Hos handelspartnerne våre har den økonomiske nedgangen vært enda dypere, og gjeninnhentingen har vært svakere. I budsjettet for 2021 legger vi opp til at oljepengebruken skal være 313 milliarder kroner. Det tilsvarer 3% av fondsverdien, og betyr at vi allerede neste år kan være tilbake på den langsiktige rettesnoren for bærekraftig bruk av oljeinntektene. Men det er samtidig over 60 milliarder kroner mer enn vi brukte i 2019. Budsjettet for neste år vil virke ekspansivt i den økonomiske politikken. Alt fra bygging av vei og bane, investeringer i Forsvaret, overføringer til kommuner, fylker og helsetjeneste, nye byggeprosjekter og ulike støtteordninger skaper aktivitet og arbeid over hele landet. I tillegg vil vi forsterke satsingen på arbeidsmarkedstiltak for de som står uten jobb. President, koronapandemien kommer til å endre vanene våre. Vi har blitt mer digitale.
Mye tyder på at vi kommer til å reise mindre og være mer på hjemmekontor. Varige endringer er endringer som næringslivet må tilpasse seg. Vi må hjelpe næringslivet gjennom krisen, uten å svekke innovasjonskraften og uten å ødelegge omstillingsevnen. Det er en krevende balansegang. Bedrifter går konkurs i gode tider og i vanskelige tider. Vi politikere må være kloke nok til å erkjenne at vi ikke vet hvem som er morgendagens vinnere. Markedet må avgjøre hvilke bedrifter som skal være med videre. Norge har naturressurser, teknologi og kompetanse som gir oss fantastiske muligheter. Det andre målet i regjeringens strategi er at vi må sikre flere bein å stå på. Vi må fortsette å fornye Norge. Vi trenger flere jobber i flere bransjer over hele landet, og veksten må komme i privat næringsliv. Gjennom 7 år i regjering har vi gjort mye for å bedre rammebetingelsene for bedriftene. Konkurranseevnen er kraftig bedret, blant annet fordi bedriftene tar i bruk ny teknologi, og fordi at vi har senket skattene ned mot nivået i land vi konkurrerer med. Vi har prioritert lavere selskapsskatt, lavere marginalskatt på arbeid og lavere formuesskatt, fordi det gir arbeidsplasser og arbeidslyst. Nå kutter vi skattene enda mer. Med brede lettelser i inntektsskatten, som lavere trinnskatt og høyere minstefradrag både på lønn og på pensjon, og videre nedtrapping av skatten på arbeidende kapital, det kan gi norske eiere muskler til å investere i norske arbeidsplasser. Og vi øker skattefordelen for dem som kjøper aksjer i bedriften de er ansatt i. Vi ønsker at flere medarbeidere skal bli medeiere i bedriftene. Vi foreslår også å endre vannkraftbeskatningen og tilføre næringen betydelig likviditet. Det vil legge til rette for investeringer og nødvendige oppgraderinger i en næring som skaper aktivitet i lokalsamfunn over hele landet. I tillegg så vil vi øke frikortgrensen til 60 000 kroner. Det kommer ungdom til gode, som kan beholde litt mer av de pengene de tjener. Fra 1. juli neste år vil vi også innføre kildeskatt på enkelte betalinger til nærstående selskap i lavskatteland. Formålet er å motvirke overskuddsflytting. Unngå at inntekter som skapes i Norge blir beskattet i et annet land med lavere skatt. Skatt og avgift er det klart største inntektskilden i statsbudsjettet. Å beskytte det norske skattegrunnlaget er derfor helt nødvendig for at vi skal kunne holde skattene lave for våre bedrifter og arbeidsplasser. Med dette budsjettet så vil en vanlig familie betale 14 000 kroner mindre skatt neste år enn om det rødgrønne skattenivået fra 2013 hadde blitt videreført. 14 000 kroner for en vanlig familie. Tilsammen er skatte- og avgiftsnivået redusert med nesten 30 milliarder kroner i vår regjeringsperiode. President, gjennom sterk satsing på forskning og utvikling skaper regjeringen grobunn for omstilling og vekst. I 2021 øker vi FoU-bevilgningene med mer enn 2 milliarder kroner til over 45 milliarder. Pengene skal blant annet gå til å trappe opp langtidsplanen for forskning og høyere utdanning, og til deltakelse i Horisont Europa og EUs romprogram. Norske bedrifter og forskere hevder seg bra i konkurransen om penger fra EU-programmene. Deltakelse der bidrar til nye jobber her, og til at vi løser mange store samfunnsoppgaver. Vi foreslår også midler til infrastruktur og markedsutvikling for hydrogen,
nye investeringskapital til Investinor og å videreføre den midlertidige skipsgarantiordningen og eksportfinansieringsordningen. Og vi vil utvide rammen for innovasjonslån under Innovasjon Norge til 2 milliarder kroner. Med disse tiltakene så øker vi sjansen for at ideene som blir født i dag blir til arbeidsplasser i morgen. Trygge veier og et godt utbygd jernbanenett forenkler hverdagslivet og effektiviserer næringslivet og legger til rette for at veksten kan komme i hele Norge. I 2021 foreslår vi å bevilge penger til blant annet E8 i nord, E39 i vest, Riksvei 4 i Innlandet og E18 i Viken. Budsjettet innebærer også en historisk satsing på jernbane. For første gang legges det opp til å bevilge 30 milliarder kroner til jernbanen. Det er mer enn en dobling siden 2013. Regjeringen prioriterer samferdsel svært høyt. Det var en sektor som skrek etter fornyelse. Jernbanen var under forfall, og vei ble bygd stykkevis og delt med lang planleggingstid. Vi har både økt bevilgningene og reformert hele måten som vi tenker samferdsel på. Blant annet gjennom Nye Veier AS og gjennom jernbanereformen. Vi har brutt opp monopoler, økt konkurransen for å kunne gi folk et bedre reisetilbud og for å få mer vei og bane for skattepengene. President, en stadig større del av samferdselsprosjektene handler om å fremme klimavennlige løsninger. Både jernbanesatsingen og satsing på byområdene bidrar til at flere kan velge grønne hverdagsreiser og kollektiv transport. Nå foreslår vi å styrke oppfølgingen av byvekst- og belønningsavtalene med nesten 20%. Å fornye Norge handler i stor grad om å gjøre samfunnet vårt grønnere. Morgendagen kommer til å kreve det av oss. Derfor er det tredje målet i strategien å skape en grønnere fremtid. Vi forsterker den ambisiøse klimapolitikken, for vi ser at den virker. De norske klimautslippene går ned for fjerde år på rad. Vår klimapolitikk er basert på prinsippet om at forurenser betaler. Vi bruker kvote- og avgiftssystemet for å sørge for det. Det gjør det attraktivt å velge de alternativene som våre barn og barnebarn hadde ønsket at vi benyttet oss av. Det motiverer bedrifter til å utvikle ny klimavennlig teknologi, og det bidrar til at tiltakene med mest klimagevinst blir prioritert. Slik bruker vi markedet i miljøets tjeneste. Klimapolitikken vår er også satsing på grønn teknologi og markeder for nye nullutslippsløsninger. Norge har verdens grønneste bilpark. Vi er godt i rute for å nå målet om at så godt som alle nye personbiler solgt i Norge i 2025 skal være elbiler. Nesten annenhver personbil er elbil allerede. Så politikken virker. Vi foreslår også 2,7 milliarder kroner til arbeidet med fangst, transport og lagring av CO2. Innsatsen favner blant annet Langskip-prosjektet, det største klimaprosjektet i norsk industri noensinne. I klimasammenheng så finnes det ikke oss og dem. Det finnes bare vi. Klimaendringene er en stor trussel mot de mest grunnleggende behovene som menneskene har. Rent vann, ren luft, nok mat og et trygt sted å bo. Som et av de første landene i verden har vi forsterket klimamålene for 2030 under Parisavtalen.
Pandemien har vist oss at vi kan gjøre en forskjell, men også at suksess betinger lokale tiltak, en nasjonal strategi og internasjonalt samarbeid. Slik er det i klimapolitikken også. President, kunnskap og kompetanse er den største og viktigste verdien vi har som nasjon. Og det største potensialet vårt ligger i hvordan vi investerer i den fremover. Det fjerde målet i strategien vår handler nettopp om å bygge kompetanse. Vi skal fortsette å jobbe for at flere får kompetansen som trengs i morgendagens arbeidsliv og næringsliv, slik vi har gjort i 7 år. Vi mennesker, vi lærer hele livet. I tidlig barndom er trygghet og omsorg og samspill med foreldre, barnehageansatte og helsestasjoner avgjørende for utvikling av læring. Regjeringen legger stor vekt på tidlig innsats og høy kvalitet i alt fra foreldrestøtte, helsestasjoner, barnehage og skole. Når vi sier tidlig innsats, skal det gjelde hele veien, fra barnehagen og gjennom hele skoletiden. I budsjettet så prioriterer vi å fremme kompetanse i barnehagene og styrke spesialpedagogikken. Barn som sliter skal få bedre hjelp og støtte. Vi vil fortsette opptrappingen av lærerspesialistordningen til 2300 høsten 2021. Dermed er vi på god vei mot regjeringens mål om 3000 lærerspesialister. Nesten 8 av 10 elever fullfører videregående skole. Det er rekordmange, men det er ikke mange nok. Vårt mål er at 9 av 10 skal fullføre. Og i løpet av neste år så håper vi å være enda et steg nærmere det målet. I vår så lanserte regjeringen Utdanningsløftet 2020. En storstilt satsing på kompetansetiltak og større kapasitet i utdanningene på alle nivå. Den satsingen fortsetter i 2021. Vi vil øke kapasiteten ved universiteter og høyskoler, slik at rundt 5000 flere studenter kan ta høyere utdanning. I fordelingen så prioriterer vi å øke kapasiteten i fag hvor vi vet at de fremtidige kompetansebehovene er, blant annet innen medisin, sykepleie og barnevern, teknologiske fag med vekt på IKT og lærerutdanningen. Vi vil videreføre midler slik at flere gis muligheten til å fullføre videregående opplæring i 2021, både avgangselever uten vitnemål og ledige og permitterte arbeidstakere. Vi foreslår også å bevilge midler til 2100 flere plasser i høyere yrkesfaglig utdanning, og gi fylkeskommunene mer penger slik at elever som ikke får læreplass kan få utvidet skoletilbud. I tillegg så vil vi videreføre den ekstraordinære økningen i lærlingetilskuddet våren 2021, og økningen i tilskuddet til ordningen Fagbrev på jobb. Dette skal sette Norge bedre i stand til å møte utfordringene som følger av koronapandemien, og støtter opp under kompetansereformen Lære hele livet. Ingen skal gå ut på dato fordi man mangler kompetanse. Kriser byr på store prøvelser. Ofte krever de endring, og dermed kommer også kriser med muligheter, president. Det gjelder også denne. Vi skal gripe de mulighetene, komme styrket ut, bedre forberedt på morgendagen. Og hva er morgendagen? Jo, det er den lille familien som snart skal bli 3 og er på jakt etter sin første bolig. Jo, det er 18-åringen som akkurat nå lurer på hvordan russetiden blir, og hva hun skal gjøre etter den. Det er 14-åringen som synes at lekser er noe mas, og som gleder seg til å bli voksen og kunne bestemme selv.
Det er tiåringen som drømmer om å bli fotballproff. Og det er seksåringen som smiler uten fortenner på sitt første klassebilde. Og det er alle de som ennå ikke er født. Det er det dette handler om. Om hvilket samfunn som vi vil overlate til dem. Og hvordan vi kan legge til rette for at flest mulig får sjansen til å bidra og delta. Uansett hvor de har vokst opp, og uansett hvem som er deres foreldre. President, det femte målet i regjeringens strategi handler om å inkludere flere. For noen uker siden så traff jeg 25 år gamle Thomas. Han droppet ut av videregående opplæring og ble sittende umotivert hjemme i 3 lange år før han fikk hjelp av Ressurs Tromsø til å finne igjen gleden og interessen for kokkefaget. Nå er Thomas lærling med gode skussmål og mestringsfølelse i hverdagen. Jeg vil bare føle at jeg er god til noe, og at jeg kan skape en fremtid for meg selv, sa han til meg. Vi må skape flere sånne historier. Når arbeidsmarkedet er vanskelig, er det ekstra vanskelig for de mange som mangler formell kompetanse, eller yrkeserfaring, eller har nedsatt arbeidsevne, eller hull i CV-en. I 2018 lanserte regjeringen inkluderingsdugnaden, som er et felles samfunnsoppdrag for å få flere i jobb. År for år har vi styrket denne innsatsen, og i budsjettet for neste år så trapper vi den ytterligere opp. Blant annet med tiltak som er rettet mot unge. Vi vil også øke bevilgningene til individuell jobbstøtte, slik at flere med psykiske lidelser eller rusproblemer kan få innpass i arbeidslivet, og opplæringstiltak, mentorprogram og lønnstilskudd som skal bidra til at arbeidsgivere ansetter flere med nedsatt funksjonsevne eller hull i CV-en. President, denne høsten så publiserte forfatteren Sershan Shakar en bok med den slående titelen Gul bok. Den handler om en mann og hans reise fra oppveksten på Haugenstua, via høyere utdanning på BI, til en jobb som rådgiver i oppvekstdepartementet. Vi får et innblikk i tankene til en velfungerende og velutdannet ung mann, som likevel må manøvrere og forsøke å finne sin plass i en tilværelse med store motsetninger mellom det miljøet han kommer fra og det miljøet han etter hvert er blitt en del av. Historien om Mani er historien om et samfunn der alle kan lykkes, uansett bakgrunn, men også om utfordringene og avstanden som sosiale og kulturelle forskjeller fortsatt skaper mellom oss. Å inkludere fler handler om å sørge for at slike forskjeller ikke hindrer flere å delta. I 2018 så lanserte regjeringen integreringsstrategien Integrering gjennom kunnskap, der hovedmålet er at flere innvandrere skal komme i arbeid og delta i samfunnet. Vi gjennomfører nå den største integreringsreformen siden dagens statsminister var kommunalminister i 2003 og fikk på plass introduksjonsprogrammet. God integreringspolitikk er viktig for den enkelte, for oss som samfunn, og det er god økonomisk politikk. Spesielt viktig er det å gi flere språkopplæring enn de trenger for å delta aktivt i det norske arbeids- og samfunnslivet, og at vi får flere innvandrerkvinner ut i arbeidslivet. I 2021 vil vi blant annet videreføre og forsterke Jobbsjansen, og styrke arbeidet mot negativ sosial kontroll og prioritere tiltak for mangfold i arbeidslivet. En god oppvekst, det varer livet ut. God familiepolitikk legger grunnlag for en trygg barndom, bedre livskvalitet og økt deltakelse i samfunnet.
Vi har styrket familievernet. Vi satser på kurs og tiltak for førstegangsforeldre. Og vi øker innsatsen mot vold og overgrep. I fjor så økte vi barnetrygden for første gang på 20 år. Fra september i år økte vi den ytterligere for barn opp til 6 år. Og til neste år så vil vi øke den igjen for de opp til 6 år, slik vi lovet i regjeringsplattformen. Det betyr mest for de som har minst. Barn som vokser opp i lavinntektsfamilier får bedre utvikling når familien får større økonomisk trygghet. Derfor øker vi også engangsstønaden for foreldre uten rett til foreldrepenger. Fritidskort er et godt tiltak for å unngå at det er mamma og pappas lommebok som avgjør om du får delta i organiserte aktiviteter. Vi foreslår å utvide prøveprosjektet med flere kommuner. Vi vil også styrke den nasjonale tilskuddsordningen for barn fra sosialt og økonomisk vanskeligstilte familier, slik at de kan delta på ferie- og fritidsaktiviteter. Utenforskap kan føre til at folk mister muligheten til å skape et godt liv for seg selv. Gode oppvekstvilkår og god skole og kunnskap er viktig for å redusere ulikhet og for å skape muligheter for alle. For å bygge sterke fellesskap må vi redusere fattigdom, gjennomføre integreringsløftet og skape et samfunn der folk kan leve frie og selvstendige liv. Det siste halve året har vist oss hvor viktig det er at vi har tillit til hverandre. Hvor mye det betyr at vi har sterke fellesskap. Hver eneste dag er vi vitne til hendelser i verden som minner oss om at det ikke er en selvfølge at det er slik. Vi må bevare det viktige grunnlaget for at samfunnet vårt fungerer så godt. Det sjette målet er derfor å bevare tryggheten og tilliten i samfunnet vårt og opprettholde et sterkt internasjonalt engasjement. Det handler også om å bevare et samfunn som yter omsorg til de som trenger det, som hjelper folk på beina og sørger for trygge lokalsamfunn. De dyktige og dedikerte menneskene som jobber i helsetjenesten fortjener all applaus de har fått dette året. Men helsesektoren trenger mer enn applaus. Den trenger penger for å kunne opprettholde nødvendige koronaberedskap, håndtere økte kostnader til smittevern, gi behandling til de som måtte vente, og samtidig kunne tilby gode helsetjenester til alle pasientgrupper. Vi foreslår å sette av 11 milliarder kroner til dette, inkludert 3,8 milliarder til covid-19-vaksiner og 1,1 milliarder til beredskapslagring av legemidler. Med smitteverntiltak og beredskap vil det være krevende å utnytte kapasiteten i sykehusene fullt ut også i 2021. Men med dette budsjettet så legger vi likevel til rette for at ventetiden kan avta igjen neste år. Vi legger opp til en aktivitetsvekst i sykehusene på 2,3%. Regjeringen forsterker også arbeidet med å skape pasientenes helsetjeneste og foreslår over 60 millioner til persontilpasset medisin. Dette vil sette helsetjenestene bedre i stand til å gi presis diagnose og medisin som er tilpasset den enkelte pasient. Vi fortsetter å trappe opp innsatsen innen rus, psykisk helse og kapasiteten i omsorgstjenestene. Og vi vil utvide forsøket med statlig finansiert omsorgstjeneste med 6 nye kommuner. Mange eldre har vært sosialt isolert som følge av smitteverntiltakene. Regjeringen foreslår 60 millioner kroner til frivillige og ideelle organisasjoner som tilbyr aktivitet og sosialt fellesskap med eldre. Kommunene og fylkeskommunene, de er avhengige av gode og forutsigbare økonomi for å kunne tilby oss viktige velferdstjenester der vi bor.
De siste årene har kommuneøkonomien fått et skikkelig løft. Skatteinngangen har vært høyere enn ventet, mens utgiftene knyttet til pensjon og demografi har vært lavere. Kommunene og fylkeskommunene legger ned en avgjørende innsats for at vi skal komme godt gjennom koronakrisen. Regjeringen har hele veien vært tydelige på at kommunene skal få kompensert for mer utgifter og mindre inntekter knyttet til pandemien. I budsjettet for 2021 så legger vi opp til at veksten i de frie inntekter på om lag 2 milliarder kroner, og et særskilt tillegg på 1,9 milliarder kroner, slik at inntektsnivået fremover ikke blir påvirket av skatteinngangen i år er midlertidig redusert. Vi har også satt ned en arbeidsgruppe som skal kartlegge de økonomiske konsekvensene av koronapandemien for kommunesektoren. Når den gruppen legger frem sin innstilling senere i oktober, så vil vi ha et bedre grunnlag for å kunne vurdere virkningene for kommuner og fylker. Da vil vi legge frem ytterligere bevilgningsforslag til kommuner og fylker, både for 2020 og 2021. I mars så styrket vi politiet med 400 midlertidige stillinger for å kunne sikre nok kapasitet til å håndtere oppgaver knyttet til skjerpet grensekontroll, uten at det går på bekostning av evnen til å sikre trygghet, lov og orden i Norge. I dag foreslår vi å gjøre disse stillingene permanente. Det betyr at vi går forbi det målet som var satt om 2 politifolk per 1000 innbyggere, og får den sterkeste politibemanningen i moderne tid. I 2021 vil vi ha over 2000 flere polititjenestepersoner enn vi hadde i 2013. Politiets driftsbudsjett er økt med 4 milliarder kroner siden vi tiltrådte. President, økt stormaktsrivalisering preger sikkerhetssituasjonen i verden. Trusselbildet er mer sammensatt enn før. Og det endrer også raskt. Det betyr noe for tryggheten vår også. Gjennom hele regjeringsperioden har vi styrket både forsvarsevnen og beredskapen i Norge. Det har vært helt nødvendig, og satsingen må fortsette. Det må også arbeide med å effektivisere forsvarssektoren. Vi foreslår å øke forsvarsbudsjettet med 3,5 milliarder kroner i 2021. Vi moderniserer Forsvaret med store investeringer, som nye kampfly, ubåter, maritime patruljefly og helikoptre. Med det følger vi både opp inneværende langtidsplan og opptrappingen som er foreslått i ny langtidsplan. Vi holder det vi lover. Aktivitetsnivået i Forsvaret skal være høyt fremover også. Norske avdelinger skal trene og øve med allierte styrker i Norge, og vi skal videreføre et sterkt internasjonalt engasjement med kompetente styrker i operasjoner i utlandet gjennom blant annet FN og NATO. Vi vil også være berørt av hvordan andre kamper på den internasjonale arenaen spiller seg ut fremover. Derfor må vi jobbe kontinuerlig med å opprettholde gode og gjensidige relasjoner og sterkt samarbeid på tvers av landegrensene. Vi lever i en tid der motkreftene til frihandel og forpliktende internasjonalt samarbeid får vokse seg sterkere. Det liberale demokratiet er under press flere steder. Det er vår plikt å stå opp mot slike motkrefter. Det er vår plikt å motarbeide polarisering. Vårt svar skal være en utstrakt hånd. Vårt svar skal være å dele erfaringer og kunnskap. Vårt svar skal være å fortsette å jobbe for at flest mulig får ta del i velstandsutviklingen. Norge skal videreføre et sterkt internasjonalt engasjement. Vi skal fortsette å oppfylle målet om å sette av 1% av BNI til bistand hvert år.
For 2021 betyr det en bevilgning på 38,1 milliarder kroner. Pandemien rammer ekstra hardt i fattige land med svake helsesystemer, og har vist oss hvor viktig det er med både bistandsmidler og investeringer i helsefeltet. Norske bidrag til vaksinering og mødrehelse har reddet minst 1 million menneskeliv, og innsatsen for å bygge opp offentlig helsevesen har styrket landets egenevne til å kunne håndtere virusutbrudd. Norges engasjement og lederskap på det globale helseområdet, det fortsetter. Vi er blant landene som leder det såkalte ACT-samarbeidet for globalt arbeid for å skaffe til veie testutstyr, medisiner og vaksiner mot koronapandemien. President, de siste månedene er det mange av oss som har hørt fra folk vi har truffet at hvor heldige vi er at vi lever i Norge nå. Men hvorfor er det slik? Hva er det som kjennetegner oss som nasjon? Hva er det som utgjør det stødige grunnfjellet som jeg tror vi alle tross alt kjenner på? Alt blir bra, sto det i tusenvis av vinduer. For meg så ble det disse barnetegningene og regnbuens farver selve uttrykket for hvorfor vi samles. Vi står sammen i dette. På tvers av politiske skillelinjer er vi enige om noen helt fundamentale prinsipper i samfunnet vårt. Prinsipper som har troverdighet og tillit, fordi de har vist seg både å tåle uroligheter og tidens tann. Fordi de bygger på erkjennelsen av at noen spørsmål er større enn partipolitikken. Det siste halvåret har vi høstet gevinster av at vi gjennom tiår har bygget opp en offentlig debatt med respekt for meningsmotstanderen, tillit til hverandre og tverrpolitisk enighet om noen fundamentale forutsetninger for den nasjonen Norge er i 2020. Velferdssamfunnet, som gjør at ingen faller utenfor. Trepartssamarbeidet, som bidrar til at flest mulig har jobb. Og handlingsregelen, som sikrer en langsiktig og bærekraftig økonomisk politikk. For å nevne noen. Vi skal gi videre naturen og miljøet i minst like god stand som vi overtok den. Vi skal forvalte oljeformuen slik at våre etterkommere får minst like mye glede av den som oss. Vi skal ta ansvar internasjonalt for de som trenger det mest, for handel, for samarbeid og for fred. På samme måte må vi sørge for at grunnfjellet i samfunnet vårt forblir like stødig som det er nå. For dette året har virkelig fått kjenne på hva det betyr. Med budsjettet for 2021, president, så tar regjeringen viktige steg for å bringe Norge ut av koronakrisen, og samtidig sørge for at vi møter de langsiktige utfordringene som landet står overfor. Alt skal bli bra, president. Jeg håper på et godt samarbeid med Stortinget med budsjettet for 2021. Det vil nå åpnes for en kommentarrunde begrenset til ett innlegg fra hver partigruppe med en taletid på inntil 3 minutter. Etter hvert innlegg fra opposisjonspartiene så gis finansministeren anledning til en kommentar på inntil 2 minutter, og deretter får representanten fra opposisjonspartiet mulighet til en sluttkommentar på inntil 2 minutter. Videre åpnes det for en kommentar fra finansministeren eller statsministeren på inntil 3 minutter til slutt. Og presidenten anmoder om at kommentarrunden i sin helhet tas fra de to talerstolene på gulvet. Og da er første taler Hadia Tajik. Tajik? Gode president, statsbudsjettet blir lagt frem i en krevende tid for landet. Både sykdomspandemi og oljeprisfall er jo noe av det som har påvirket norsk økonomi de siste årene. Og regjeringen kan ikke stilles til ansvar for uforutsette hendelser. Men regjeringen skal stilles til ansvar for hva de gjør og hva de ikke gjør på sin vakt. Og deres vakt har nå vart i snart 8 år. Den viktigste oppgaven akkurat nå, det er å få flere folk i arbeid.
I stedet så ser vi at arven etter 8 år med Erna Solberg er dobbelt så mange unge uføre, og snart dobbelt så mange milliardærer. Det er en skandale, president, at de store pengene har blitt brukt på å øke forskjellene mellom folk. Det er 8 år der regjeringen har gjort det lettere å tjene penger på å ha penger, framfor å tjene penger på å gå på jobben. Hvis du pendler fra Bryne til Stavanger for å jobbe, så har Erna Solberg økt skatten din med godt over 5000 kroner. Har du et barn i barnehagen, så har det blitt over 3300 kroner dyrere å betale for den plassen. Så økningen i barnetrygden som jeg har fått høre om for neste år, den er allerede spist opp av politisk påførte økte utgifter for de samme barnefamiliene. President, regjeringen har gjort det billigere å være milliardær og dyrere å være syk. De øker egenandelene til 8000 nordmenn midt i en koronapandemi. Arbeiderpartiet mener at det er på tide at arbeidsfolk får beholde mer av lønnen sin selv, og at vi har en sterkere felles velferd for alle. I 8 år så har vi sett at de rikeste i landet har blitt stadig rikere. Og nylig så ble det slått fast igjen, denne gangen i en rapport som regjeringen selv har bestilt, at formuesskatten er en god skatt, at den gjør det lønnsomt å ansette folk. Men igjen så gir regjeringen over 1 milliard kroner i skattekutt til folk som har store aksjeformuer, mens de fortsatt nekter å bruke 1 milliard kroner på å øke pensjonsutbetalingene til pensjonisterne, sånn som Arbeiderpartiet har foreslått. Og fra 1. januar så skal de kutte i stønaden til de som har blitt ledige på grunn av koronakrisen. Dette, president, får ikke aktiviteten opp og arbeidsledigheten ned. Men det de gjør er at det svekker spleiselaget vårt, velferden vår og evnen vår til å håndtere nye kriser. Noe annet som har blitt mer enn doblet er handelsunderskuddet vårt på bare 10 år. De kommende årene så trenger vi flere 100 000 nye arbeidsplasser for å få hele folk i arbeid. Eksporten av varer og tjenester må opp for å finansiere velferden vår. I dette budsjettet burde vi fått en investeringsbeslutning for 2 fangstanlegg for karbon. I stedet har regjeringen foreslått 1 i statsbudsjettet, og Fremskrittspartiet har sagt at det blir ingen. Og nå står en av framtidsnæringene til landet vårt i fare. Arbeiderpartiet vil heller ha et statsbudsjett som trygger jobber, styrker velferden, og som kutter klimautslipp, og som klarer å skape jobber. Da gis finansminister statsråd Jan Tore Sanner muligheten til en kommentar. Inntil 2 minutter. Statsråd Sanner. Ja, president. Representanten Tajik er bekymret for ulikhet. Det er jeg også. Det er bakgrunnen for at vi prioriterer de store pengene til å gi barn og ungdom mulighet. Noe av det aller viktigste vi gjør for å redusere ulikhet er å sørge for at flere ungdommer fullfører videregående skole. Det er at vi gjennomfører en integreringspolitikk slik at flere med innvandrerbakgrunn kan komme i jobb. Og, president, det er å bidra til at vi har flere jobber. Det kunne vært fristende å spørre representanten Tajik om representanten noen gang har besøkt et distriktshotell med en privat eier som har spurt om det ikke kan være så snill å få høyere formuesskatt. Høyere formuesskatt bidrar ikke til flere jobber, president. Vi trapper ned skatten på arbeidende kapital, og det gjør vi nettopp fordi at i den krisen vi nå står, så er det et veldig dårlig svar å øke skattene. Da må vi sørge for at vi styrker de private bedriftene, slik at de kan trygge jobbene og kan investere i nye arbeidsplasser. Og så er det må jeg få lov til å si at, president, at jeg er glad for at representanten Hajik sier at vanlige folk skal få beholde mer av sin egen inntekt. Men la meg da bare minne om hva jeg også sa i talen, nemlig at en vanlig familie betaler i dag 14 000 mindre i skatt enn det man ville gjort med de rødgrønne skattenivåene fra 2013. Så hvis det i løpet av disse 7 årene har skjedd en endring i Arbeiderpartiets politikk, at man nå er for å senke skatten, fordi også med laveste inntekter, så har det skjedd noe positivt i løpet av disse 7 årene. Tajik? God president. Jeg registrerer at finansministeren er bekymret for økende forskjeller, men vi må jo se på resultatet av politikken som regjeringen har ført. Forskjellene har økt. De er større enn man har trodd. Det kan være fristende å spørre finansministeren, president,
hvor mange arbeidsplasser disse kuttene i formuesskatten egentlig har skapt. Vi har spurt nå i 8 år, og regjeringen har ikke kunnet dokumentere en eneste ny arbeidsplass. Det vi snarere tvert imot har sett at har blitt dokumentert, er at formuesskattekuttene og skattekuttene til regjeringen har gått til de som har mest ifra før. Det har økt privat forbruk, der ikke fremmer vekst eller arbeidsplasser. Høyre har en utrolig gammeldags forståelse av hva det vil si å fremme vekst eller skape arbeid. Det er ikke først og fremst det å investere i aksjer som fremmer vekst. Det er å investere i mennesker. Penger i aksjer de øker den personlige formuen, men sosial rettferdighet øker verdiskapingen til alle. Og da må vi slutte å betale for at arbeidsføre kvinner skal stå utenfor arbeid sånn som Høyre gjør. Vi må slutte å øke maksprisen i barnehagene, sånn at det blir dyrere med velferd, sånn som regjeringen gjør. Høyre kutter også i bemanningen i barnehagene, så at man risikerer at ungene våre får dårligere oppfølging. Det er med på å svekke velferden til alle. Det er feil bruk av penger, president, når man velger å kutte i skatten til de som har mest fra før, samtidig som man gjør det dyrere å være syk midt i en koronapandemi. Det er feil bruk av penger når man velger å sponse momsen på dyre elbiler. Hvorfor skal fellesskapet være med på å finansiere luksusforbruk? Disse pengene her er det behov for at vi bruker på folk, at vi bruker på velferd, at vi bruker på kommunene våre som er dypt bekymret for at de ikke kommer til å ha nok penger til å investere i velferden til folk der de bor. De hadde trengt mer forutsigbarhet. Regjeringen skryter av at de gir mer til sykehusene, men de har også noen snikkutt som fortsatt ligger i budsjettene. Nedtrekket for sykehusene alene utgjør nesten 800 millioner kroner. Neste taler er Mudassar Kapur. Kapur? Takk, president. Jeg går dit du peker. President, vi har opplevd de dypeste tilbakeslagene i norsk økonomi i etterkrigstida. Vi har stått sammen, og alle har bidratt til dugnaden. De siste månedene har aktiviteten heldigvis tatt seg opp igjen, men mange kjenner på usikkerheten. Regjeringen legger frem et budsjett som har som satsingsområde å skape mer og inkludere flere. Å løse de utfordringene som Norge står overfor i møte med pandemien, men også de utfordringene som var der før og kommer til å være der etter. Tiltakene i årets budsjett gir støtte og aktivitet i distriktene, grønn omstilling og vekst i næringslivet, trygghet og støtte til de som trenger det og vil bygge kompetanse for fremtiden. Jeg synes finansministeren peker på en god vei ut av krisen. Få folk tilbake til jobb, bidra til at bedriftene kommer i gang igjen, unngå unødige konkurser, sikre arbeidsplasser. Sørge for at vi har flere bein å stå på, satse på forskning, utvikling, bygge veier, broer, sette tusenvis av arbeidshender i aktivitet. Fortsette satsingen på å skape en grønn fremtid, bygge kompetansen, sørge for at de som står i fare for å ikke fullføre videregående skole, som vi finner tilbake i en annen type statistikk senere i livet, at de kommer seg gjennom. At de som står utenfor arbeidslivet kommer inn i arbeidslivet. Det er det som gjør noe med de reelle forskjellene i Norge, president. Og vi skal også sørge for at de som nå er arbeidsledige kan fortsette å bygge kompetansen sin, slik at de møter rustet tilbake når de en dag kommer tilbake på arbeidsplassen. Vi skal inkludere flere. Vi skal sørge for at inkluderingsdugnaden og integreringsdugnaden fortsetter slik vi har hatt en rekordstor satsing på, president. Og så skal vi ikke minst sørge for å bevare tryggheten og tilliten i det norske samfunnet. President, Norge har brukt milliarder av kroner, og der vil jeg takke alle partiene i Stortinget for godt samarbeid, for å håndtere denne krisen. Men derfor er det også viktig at vi nå begynner å se på veien ut av den. Og det er det man gjør med dette budsjettet. Mange bedrifter gikk fra full til null over natta, men de vil ikke gå fra null til full igjen så fort. Det betyr at vi må fortsette å ha en skattepolitikk som skaper gode rammebetingelser for næringslivet, president. Og dette handler faktisk om hvem tar side med de norske bedriftene, de norske bedriftseierne og norsk eierskap.
Jeg er derfor fornøyd med, president, at regjeringen fortsetter å senke skatten på arbeidende kapital og tar side med de norske eierne som nå skal satse på Norge og skape norske arbeidsplasser i konkurranse med en usikker internasjonal situasjon. Takk, president. Neste taler er Sylvi Listhaug. Gjerne også anmode Listhaug om å benytte talerstolen her nede. Takk. Listhaug? President, dette budsjettet er en god påminnelse om hvorfor Fremskrittspartiet gikk ut av regjering. Det ser ut til at Venstre og KrF har fått enda mer spillerom etter at Fremskrittspartiet forlot regjeringen. Landet er i krise, tusenvis er permittert eller har mistet jobben, og mange er bekymret for fremtiden. Regjeringen legger dette budsjettet her opp til å bruke over 313 milliard oljekroner. Likevel ser oss at det sendes en ekstra regning til syke mennesker som er dønn usosialt. Det rammer mest de som har minst. Endringene i egenandelstaket innenfor helse vil altså ramme 1 million nordmenn. Mange bedrifter sliter fra før. Her legger regjeringen opp til at avgiftstrykket skal øke ytterligere. Og ikke minst bilistene får merke at Fremskrittspartiet er ute av regjering. Nesten 1 milliard kroner i økte avgifter. Det blir dyrere å kjøpe diesel- og bensinbiler og hybridbiler. Mesteparten av veksten innenfor samferdselsbudsjettet går til jernbane på bekostning av vei. Det er fint, president, at regjeringen følger opp kultur og idrett. Men vi finner altså absolutt ingenting til maritim næring. En næring i krise. Tvert imot så ser vi at nettolønnsordningen kuttes, sjøfolka sin situasjon forverres, og i en situasjon der en næring som sysselsetter tusenvis av mennesker i hele landet, nå står i fare for å miste massevis av arbeidsplasser. Det er rett og slett uforståelig. Så er det to områder som skjermes. Det kuttes, det legges på i egenandelen til helse, det gjør oss svært lite eller ingenting for maritim næring, men to områder skjermes, og jeg vil si som vanlig, til tross for at vi står i en krisesituasjon. Antall kvoteflyktninger holdes oppe, og bistandsbudsjettet skjermes som alltid. President, dette er feil prioritering. Nå må vi prioritere eget land og egne innbyggere. På grensehandel så er det lagt inn et lite kutt, et dråpe i havet, som nok ikke vil gjøre noe med den lekkasjen vi ser til Sverige. Og vi ønsker å stoppe den sponsingen av Sverige som vi har holdt på med frem til nå. President, dette her kommer til å bli tøffe forhandlinger. Her er en god del ting vi er enige i. Men jammen er det mye å ta tak i, president, både å rette opp i og ikke minst legge til for å sikre at næringsliv og folk i Norge skal komme seg gjennom krisen. Da gir statsråd Jan Tore Sanner mulighet til en kommentar. Statsråd Sanner. President, jeg ser frem til gode samtaler med Fremskrittspartiet om budsjettet til neste år. Høyre, FRP, KrF og Venstre har blitt enige om 7 statsbudsjett på rad. Vi har funnet gode løsninger, både for bedrifter og arbeidsplasser i hele Norge. Vi har blitt enige om sterk satsing på samferdsel, styrke viktige velferdstjenester, og jeg håper at vi kan finne gode løsninger denne gangen også. Jeg har bare lyst til å ha et par kommentarer til egenandelene i helsesektoren. I dag er det slik at du har 2 egenandelstak. Ett for legebesøk, medisiner, røntgen, og ett egenandelstak for rehabilitering og fysioterapi. De som har de aller største helseutgiftene, de vil få lavere egenandeler med det forslaget vi har lagt frem. De vil få 190 000 personer, vil få 1450 kroner mindre i egenandeler. President, det er sosialt. Så er det slik at en del av oss andre må regne med å betale litt mer, men maksimum 700 kroner, og vi får også på plass en egen skjermingsordning som skal ivareta de mest sårbare, blant annet slik Oslo har innført.
Og så har jeg lyst til å si, president, ja, vi viderefører Granavolden's formuleringer om 3000 kvoteflyktninger og 1% av BNI i bistand. Men vi viderefører også saker som var veldig viktige for Fremskrittspartiet. Det å redusere eiendomsskatten var viktig for FRP, det viderefører vi. Å satse på statlig finansiert eldreomsorg var viktig for Fremskrittspartiet, det viderefører vi selvsagt også. For oss er det viktig at vi følger opp det vi har vært enige om, og så er jeg trygg på at det kommer nye krav i de forhandlingene som kommer, og at det helt sikkert blir tøffe forhandlinger, men jeg håper at vi skal klare å finne sammen slik vi har klart gjennom 7 år. Det er viktig for jobbene til folk. Listhaug? Ja, president. Fremskrittspartiet ønsker å finne løsninger, men vi kommer til å legge tydelige krav på bordet, som også er vedtatt i vårt landsstyre. Det handler om at vi nå skal sette norsk interesse først. Det handler om å få ned antallet kvoteflyktninger og bistand, fordi vi mener at vi nå må prioritere norsk interesse. Og vi mener at grensehandelsavgiften må ned. Og der snakker vi mye om inkludering og få folk med hull i CV-en i jobb. Det finnes få grep man kan gjøre som nettopp vil tilrettelegge for det. Vi ser at det allerede kom tusenvis av nye arbeidsplasser i dagligvarehandelen og i tilstøtende næringer, og vi har muligheten til å øke det hvis vi bare slutter å sponse svenskene. Derfor håper regjeringen er klar for en ordentlig dugnad i å kutte avgifter som både kommer vanlige folk til gode og ikke minst sørger for økte inntekter til Norge og flere arbeidsplasser. Så blir det viktig for oss å sikre eldre, syke og pensjonisterne. Og det er også mye å rette opp på samferdselsbudsjettet, som vi ser lider under at Fremskrittspartiet er ute. Men når det gjelder egenandeler, president, så har det vært en viktig sak for Fremskrittspartiet i alle år. Vi mener faktisk det er viktig å sikre lave egenandeler, slik at folk flest skal få rimelige helsetjenester. Her legger man opp til en økning for 1 million nordmenn. Mange kan betale det uten problem. Men det vil også ramme folk med dårlig råd, og som allerede fra før har problemer med å få økonomien til å gå rundt. Så jeg ser frem til gode forhandlinger, tøffe forhandlinger. Det viktigste for oss er å sikre arbeidsplasser, trygge det norske folk gjennom denne krisen, og sørge for at vi har et sterkt næringsliv når vi kommer ut av den, som står for verdiskapning, arbeidsplasser, sysselsetting, slik at vi kan opprettholde sterk vekst i hele landet og sikre Norge for fremtiden. Neste taler er Trygve Slagsvold Vedum. Vedum? God president, det er jo litt sånn nye toner fra Fremskrittspartiet der, for da når Siv Jensen var finansminister, så satt hun ny norsk rekord i å øke avgiftene, og hun ble også uærbødig kåret til Norges avgiftsdronning når avgiften hadde økt med over 6,5 milliarder kroner på hennes vakt, og de økte avgiftene på ikke alkohol og drikkevarer, på sjokolade, på flypassasjeravgift, på moms. Det kommer forslag om å innføre plastposeavgift. Det er ingen finansminister noensinne som har vært så kreativ på avgiftssida som Siv Jensen. Men det er jo den resultaten av FRP's politikk vi ser mye her igjen videre også. I går så hadde jeg en debatt med statsminister Erna Solberg om resultatene av jernbanereformen, som hun har vært så stolt av. Og Erna Solberg brukte et uttrykk som ikke gjentar så veldig ofte, at regjeringen var helt nazi på et visst område på lønnspolitikken. Og la oss gå inn på lønnspolitikken, for det som vi så da var jo at direktørlønningene i norsk jernbane har eksplodert. Og så ser vi da budsjettet i dag, og det slår ut for de på direktørsiktet. Ta jernbanedirektøren da, som har ca. 5 millioner kroner i inntekt. Altså alle som har over 1 million kroner i inntekt, de skal få i snitt 2.900 kroner i skattekutt. Mens det vaskepersonalet da, på toget, som rener toget, som har fått kutt i pensjon og har mer og mer krevende vilkår, de får null. Hva slags politikk er dette? At de som allerede i utgangspunktet har mest penger, som har vært de store lønnsvinnerne, er de som skal få de store skattekuttene. Det er dårlig høyrepolitikk. Særdeles dårlig høyre- og forskjellspolitikk, og det er unorsk. For i Norge har vi hatt en politikk der vi har løftet hverandre, gitt skattekutt til de som har minst, ikke til de som har mest, og der vi har styrket ordningene til vanlige folk. Og så ser vi da videre reiselivsnæringen som nå er i djup krise. Hva er det som skjer der? Jo, man skal øke avgiften. I dag er avgiften på 6%, altså momsen på reiseliv, transportnæring er på 6%.
fra 1. januar skal den være på 12%. Det er et målrettet angrep på norske arbeidsplasser. Det er ca. 170 000 som jobber i reiselivsrelaterte næringer. Det er enormt dramatisk. Og så ser vi på norske sjøfolk. Når man kutter i nettolønnsordningen for norske sjøfolk, hvorfor kutte i nettolønnsordningen for norske sjøfolk i en situasjon der arbeidsledigheten er høy og norsk maritim sektor sliter? Det er et målrettet angrep på arbeidstakere som holder hjulet i gang etter kysten. Vi er avhengig av de folka, ikke det angrepet som nå skjer. Og så ser vi da når det gjelder distriktspolitikken. Regjeringen varsler på nytt at man kan sette enda nye runder med kommunesammenslåing. Etter den mislykka reformen de har gjennomført. Erna Solberg klarte ikke å forsvare det i går, for det går ikke an å forsvare. Kostnadene har økt, avgiftene har økt, byråkratiet har økt. Det er, har vært gått veldig, veldig dårlig, men regjeringen varsler nye grep. Og på toppen av det hele, hvor er det de skal stramme inn i kommunene? Jo, til de som har minst ressurskrevende tjenester. Det vil si til de som er multihandicappa, unger som har spesielle problemer, som er spesielt krevende for kommunene å ta vare på. Der skal regjeringen kutte, og det er direkte smålig. Presidenten burde i går under debatten ha påtalt at å bruke ordet nazi nok vil betegnes som et upassende ord, og ikke innenfor den parlamentariske ordbruken, og derfor vil jeg også påtale det i dag, og mener at det ikke er, derfor vil jeg påtale det i dag og si at det ikke er et ord jeg vil si er innenfor parlamentarisk språkbruk. Da gis statsråd Jan Tore Sanner mulighet til en kommentar. Statsråd Sanner. Ja, president, det vi nå hører er at representanten Slagsvold Vedum har et litt enkelt omgang med fakta. Representanten var opptatt i innlegget i går, også i dag, om lederlønningen til sjefen i Vy. Den nye sjefen i Vy, som ble ansatt våren 2020, fikk lønnen kuttet med 20% sammenlignet med da Senterpartiet ledet Samferdselsdepartementet. Slik at hvis man først er veldig opptatt av lederlønninger, det er jeg også, fordi at vi som er ledere må gå foran, så var det slik at Senterpartiet hadde spanderbuksene på, mens vi sørget for at den lønnen ble kuttet i våren 2020. Ellers så berører Slagsvold Vedum et tema som jeg tror vi kan være enige om, nemlig viktigheten av at vi bevarer sterkt reiseliv. Vi sitter nå og har gode samtaler med partene i arbeidslivet for å sikre en god støtteordning for reiselivsbedriftene. Og reiselivsbedriftene betyr mye i hele Norge, i store som små kommuner. I dette budsjettet så foreslår vi også å redusere skatten på arbeidende kapital. Og hva er det? Jo, det er maskinene, det er de varene som er på lageret, det er bedriftsbygningen, det er distriktshotellet. Jeg håper at Senterpartiet vil stå sammen med de borgerlige partiene og trappe ned skatten på arbeidende kapital, fordi at svaret er ikke, som Arbeiderpartiet og SV sier i denne situasjonen, å øke skatten for de som investerer sine egne penger i norske arbeidsplasser. Og det må jo være noe urettferdig i at utlendinger som eier norske arbeidsplasser ikke betaler formuesskatt, mens nordmenn som eier norske arbeidsplasser eier det. Så der, president, håper jeg at Senterpartiet og regjeringen kan være enige. Vedum. President, jeg er enig med presidenten at det var upassende språkbruk det som kom i går. Jeg bare refererte den språkbruken, så da regner jeg med at statsministeren ikke bruker det mer. Men da skal vi gå tilbake til det som var runden med reiselivet. Hva er det som skjer nå? Altså når man øker avgiften på omsetning fra 6-12% fra 1. januar 2021, så går det direkte på bunnlinja her og nå. Det er veldig dramatisk. Og når du da ser da situasjonen for eksempel i alle de hotellene du ser etter norske kysten, du ser i Oslo, du ser rundt hele landet, det har ikke marginer i det hele tatt. Og det gjør du nå midt i krisen, svært uklokt. Så ser du da videre luftfarta, de sliter voldsomt. Samtidig som dere da øker momsen fra 6-12%, så kutter dere også bevilgningene til å kjøpe nye flyruter. Kommer til å ramme lufttransporten etter kysten. Og så er det det som jeg synes er forunderlig. Det er hvorfor angriper ordningen for norske sjøfolk nå midt i en krise? Altså, vi er en sjøfartsstasjon, og så har vi brukt en ordning for å sikre at vi også skal ha norske ansatte på norske skip. Og vi har hatt en nettolønnsordning som har fungert godt, sikret norsk sysselsetting. Arbeidsledigheten er høy, og det tiltaket regjeringen gjør der er et målrettet angrep på sysselsettingen på norske skip.
Og så vil jeg avslutte med diskusjon om formuesskatt. For regjeringen gjør et skattegrep som er særdeles uklokt. Man fjerner startavskrivningene for norske bedrifter. Vi har laget en ordning i vår der man skal ha bedre startavskrivninger, nettopp for å gjøre det mer lønnsomt å investere i norsk industri, norsk virksomhet, rundt omkring i hele landet. Et målrettet og god ordning som regjeringen nå kutter, som vil skape mer aktivitet, som vil skape mer arbeidsplasser, som regjeringen tar bort. Og så må statsråden svare på hvorfor skal det kuttes 300 millioner kroner til de mest sårbare, multihandikappa og andre i norske kommuner, som regjeringen nå legger opp til. Neste taler er Kari Elisabeth Kaski. Kaski. President, det var mye fint i Sanner sin tale om inkludering og fellesskap. Men det er en ting jeg lurer på. Når synes Høyre at ulikheter i Norge blir for stor? Finnes det i det hele tatt en sånn grense? Vi vet allerede at ulikheter i Norge er på linje med Storbritannia og USA, hvis vi ser på formue. Vil vi det? Vil dere det? Vil vi ha et samfunn sånn som de har der? Høy ulikhet svekker tilliten og fellesskapet. Det er nå 362 milliardærer i Norge, og det blir stadig flere. Samtidig så måtte bussjåførene streike for å få en lønn de kan leve av, for å få tid til å gå på do i løpet av en arbeidsdag. Og neste år så varsles det at folk flest kan få mindre å rutte med. Likevel så gjør Høyre alt de kan for å forsterke forskjellene i Norge videre. Regjeringen gir til sammen 2,6 milliarder kroner i skattekutt til aller rikeste, til Norges aller rikeste. Igjen. Samtidig som altså de 100 000 arbeidsløse skal få mindre å leve av. Dette er en politikk for de få på toppen, og ikke for de mange. Over åtte år så har vi fått kutt for uføre, for pensjonister, for syke og fattige. Regjeringen har tatt hjelpemidler fra syke barn, brillestøtte og tannregulering. De har tatt fysioterapi fra alvorlig skadde. De har tatt arbeidsavklaringspenger fra syke og barnetillegget for uføre forsørgere. Og mens regjeringen passer på at de aller rikeste snart knapt betaler skatt i Norge, så blir altså disse kuttene stående. Regjeringen viser med det større omsorg for landets milliardærer enn for de arbeidsløse og de som er syke. Landet står i krisene. Arbeidsfolk er i krise, klimaet er i krise. Og vi trenger en plan, og vi trenger handling for å komme oss ut av den krisen. Likevel så viser de nye klimatallene i dette budsjettet at vi er milevis unna å nå klimamålet for 2030. Ja, faktisk så når vi det i 2050. Likevel så går de store forurenserne, oljeselskapene, fri. Ja, til og med så fri at de får store skattekutt. Mens vi risikerer å gå glipp av en enorm industriell satsing innenfor havvind, fordi regjeringen ikke vil satse på det. Fellesskapet må plukke opp regninger for de her økte klimagassutslippene. Alt blir bra, sier Jan Tore Sanner. Men bra for hvem da? Dette budsjettet tar ikke klimastreikernes ungdom på alvor. Dette budsjettet tar ikke arbeidsløse på alvor. Men dette budsjettet tar landets milliardærer på alvor. Neste taler er statsråd Jan Tore Sanner. Statsråd Sanner. President, la meg starte med noe positivt. Vi er opptatt av de samme tingene. Vi er begge opptatt av klima. Vi er opptatt av jobber. Og vi er opptatt av hvordan vi kan redusere ulikhet. Men SV og regjeringspartiene har åpenbart litt ulike virkemidler for å få det til. Men jeg har lyst til å starte med klima. Og da har jeg tatt med en plansje, president, som viser hva klimautslippene var i 2000, med prognosen i 2007, hva det var i 2011. I 2011 var prognosen for klimautslippene, de var ganske høye. For hvert år vi har sittet i regjering, så ser vi at anslagene for hvor vi vil være i 2030 går nedover. Det er positivt, president. Det skal vi glede oss over. Det viser at politikken virker. Det viser at bedriftene investerer i ny teknologi som får klimautslippene ned.
Så president, vi er begge opptatt av klima. Jeg mener at vår politikk virker. Ved at vi satser på CO2-avgifter for at folk kan foreta klimavennlige valg. Ved at vi satser mer på kollektivtransport. Vi har doblet satsingen på kollektivtransport og på jernbane siden 2013. President, vi gjør det fordi at vi skal bedre folks hverdagsliv og for at vi skal bidra til at vi når de klimamålene vi har satt oss. Og i dette budsjettet så har vi det største industrielle klimaprosjektet noensinne om både å fange, transportere og lagre CO2. Og så president, vi kommer helt sikkert tilbake til ulikhetsdiskusjonen og så videre i debatten. Jeg mener at det viktigste for å redusere ulikhet er å sørge for at folk har en jobb. Det er å sørge for at barn og unge får en god utdannelse. Det er å sørge for at vi inkluderer fler og at vi også har en god integreringspolitikk. Og det ligger i dette budsjettet. Kaski. President, Jan Tore Sanner sier at regjeringen er opptatt av at ulikheter skal ned. Men det er rett og slett vanskelig å tro på at dere mener det, når ulikheter har gått dramatisk opp i de siste årene. Den har gått opp lenge, men nå har det altså skutt fart. Og dere gjør alt som er mulig å gjøre i et budsjett for å forsterke den utviklingen når det gis skreddersydde skattekutt til landets aller rikeste. Det kommer til å øke ulikheter i Norge. Og samtidig så ser vi en utvikling hvor det er sånn at man skal få skattekutt for å selv betale for de behovene man har, i stedet for at velferdsstaten skal stille seg opp. Gjennom budsjett etter budsjett etter budsjett, så blir velferden vår svekka. I dette budsjettet så er det nye velferdskutt gjennom den såkalte ABE-reformen. 13 milliarder er vi på nå. Det nye kutt til kommunene, som jo allerede står i en ekstremt krevende situasjon. 380 millioner kroner for de mindre nå med dette budsjettet. Og med de velferdsordningene som kommer på plass for barn og unge, behovsprøves, som vi har sett med barnehager at det ikke fungerer. Så det, løsningen fra Høyre regjeringen er at folk flest skal få litt grann småpeng i skattekutt. Og så vær så god, kjøp de velferdstjenestene dere trenger selv. Fordi velferdsstaten blir ikke styrket med dette budsjettet, president. På klimafeltet så er det altså sånn at det som teller til syvende og sist, det er om vi klarer å kutte utslippene nok. Om vi når klimamålene, at utslippene går ned, skulle da virkelig bare mangle der vi er nå i 2020. Det har vi hatt stort behov for lenge. Men det eneste som teller er om vi når målene, president, om vi når målene i Parisavtalen. For det er det som avgjør om vi klarer å forhindre de katastrofale konsekvensene av klimaendringene. Og da er det altså sånn at karbonfangst er vi glad for, men det er altså 5 år for sent ute. På vindkraft og havvind, på havvind så er det ikke noe nytt i det her, og vi sier nei til en stor industriell mulighet. Og i sum så er det bare ikke nok på klima, president. Neste taler er Ola Elvestuen. Elvestuen. Ja, president. Jeg må følge opp det siste taler. Vi skal følge opp det som ligger på klima. Med dette budsjettet så kutter vi utslipp, vi tar vare på natur. Vi satser på kunnskap, og vi skaper flere arbeidsplasser. Og vi har hatt utslippskutt de siste 4 årene, vi har det også i år, og vi vil ha det i 2021. Og med den avtalen vi har med EU om å kutte utslipp med 55% innen 2030, så skal vi nå det målet og legge fram en plan for det. Men president, det å kutte utslipp, det å gjennomføre en offensiv klimapolitikk, henger stadig mer også sammen med det å etablere nye arbeidsplasser. Derfor er det så viktig at vi nå får på plass det store CO2-fangst- og lagringprosjektet. Både da med lagring i Northern Lights sitt prosjekt, men også med Norcem. Og så er det sånn at vi setter også til side 3 milliarder kroner for å komme videre, også med Klemetsrud-anlegget i Oslo. Og det er som flere har påpekt, vi ser en stor satsing på kollektivtransport og jernbane. Det er vel en økning på 6,5 milliarder bare for budsjettet til neste år.
I de store byene så styrker vi innsats for bedre kollektivtilbud med 1 milliard, det vil si Fornebubanen i Oslo, det er Bybanen i Bergen, Bussveien på Nord-Jæren og også Metrobuss i Trondheim. Og det er en 20% økning i byvekstavtalene og belønningsordningene for de store byene. Det er til og med 300 millioner i en støtteordning for å sette ned prisene inn i de store byene. Og president, her ligger en satsing på forskning, videreføring av satsing på grønn skipsfart, der Norge ligger i front, grønn fornyelse av næringslivet med 1 milliard over 3 år under grønn plattform. Her har vi satsing på hydrogen, fortsetter på sirkulær økonomi, bygger på de 100 millionene som bevilget i vår, og vi har en styrking på Nysnø også i år, som vi har hatt hvert år de siste årene. Og president, vi øker omsetningskravet for biodrivstoff for neste år til 24,5% og med 9% avansert biodrivstoff. Det gir også grunnlag for norsk produksjon etter hvert. Og vi gjennomfører et grønt skatteskifte med økning i CO2-avgiften, men motsvarende også med skatt på inntekt og skatt på norsk eierskap i bedrifter går ned. Så at dette skulle være et budsjett som ikke holder trykket på de klimautslippene skal ned, er simpelthen feil. Vi forsterker arbeidet også for 2021, og vi skal legge frem en konkret plan om hvordan dette hvert år skal føre til at utslippene går ned i tråd med avtalene vi har inngått innen 2030. Neste taler er Tore Storehaug, deretter Rune Bastholm. Storehaug. Takk for det, president. Det er vel sjeldent at ordet et budsjett tilpasset situasjonen er viktigere enn det er i år. Vi er i en unik situasjon, og det viktigste vi gjør det kommende året, det handler om godt smittevern, det handler om god behandling i helsetjenester, slik at vi klarer å ta omsyn til de mest sårbare blant oss. Så synes jeg finansministeren sa det godt når han sa det at krisen ikke er over, og da preger også det budsjettet som nå blir lagt frem. Det budsjettet er et budsjett som leverer på en ganske kraftig finanspolitikk som skal stimulere til aktivitet i hele landet. Der en kommer både med arbeidsmarkedstiltak, sånn som når det er 7000 flere tiltaksplasser eller flere studieplasser for å sørge for at en kan også heve kompetansen for de som ønsker å gjøre det gjennom denne krisen her, og investeringer sånn som i både vei- og jernbaneprosjekt. Det er bra, fordi det gjør til at aktiviteten i landet vårt blir holdet oppe, og det er noe av det viktigste for at landet vårt også skal ha en bærekraftig vei ut av denne krisen. Når vi gjør det, så må vi gjøre det på en måte som også sørger for at vi tar fremtidsrettet investeringer. Og i det så hører det også hjemme at vi må investere i de aller minste blant oss. Dette er et statsbudsjett som er preget av at KrF er del av denne regjeringen. Hvis ikke KrF var del av regjeringen, så viser historien oss ganske tydelig at det ikke blir store økene i barnetrygda, og den store øken som, som har vært gradvis, og som nå også kommer for engangsstønaden, viser at den ønsker å prioritere barnefamiliene og fortette noen av de hålene som har vært i hvordan vi stiller opp for de minste blant oss. Det er viktig, og det er viktig også i den situasjonen som landet vårt står i. Og så synes jeg også det er gode prioriteringer i det budsjettet her, fordi vi også passer på de som er i den andre enden av livsløpet. Den koronakrisen som vi har stått i har også vist hvordan sårbare eldre har vært mer ensomme og vært noen av de som lettest har blitt råket når vi har drevet med sosial isolering. Her kommer det gode tiltak som går rett inn i akkurat da, og der en i tillegg legger opp til flere, til 1000 flere sykehjemsplasser. Det er viktig. Og så er det jo sånn at det som er krise i Norge, det er katastrofe i verden. Og det er ikke alle land som har den samme kapasiteten som Norge, enten det handler om den store tilliten som er både mellom folk og mellom innbyggere og myndigheter, eller som har den rause velferdssamfunnet som vi har. Da er det også viktig at vi leverer på prosentmål i bistanden. At Norge, når det er stadig flere folk som er på flukt i verden, stiller opp og skal ta imot 3000 kvoteflyktninger som budsjettet legger opp til, det er viktig, og ikke minst at vi også holder oppe takten på at vi skal få en bærekraftig vei ut av denne krisen her. Det handler om at vi fortsetter det grønne skatteskiftet, at vi legger opp til grønne investeringer og et klimaarbeid som også viser resultat. 4 år med klimagassutslipp som går ned,
Det peker i rett retning, og det er viktig at da arbeidet fortsetter, for det som er krise i Norge skal ikke bli en større katastrofe i verden, så dette er et godt utgangspunkt for forhandlingene i Stortinget. Neste taler er Une Bastholm. Bastholm. President, jeg anerkjenner at regjeringen har hatt en krevende oppgave i år i arbeidet med statsbudsjettet. Vi er i en midlertidig unntakstilstand på grunn av korona, samtidig som vi må gjennom nå en permanent og helt nødvendig grønn omstilling av samfunnet. Likevel så hadde jeg høye forventninger til dette budsjettet. Det er det første budsjettet Erna Solbergs regjering legger frem uten at FRP er ved rattet i Finansdepartementet. Her kunne Høyre, KrF og Venstre virkelig vise at de ønsker å gi Norge en grønn retning og løse koronakrisen på en måte som også løser klima- og naturkrisen. Og det er et bredt ønske ute i befolkningen om bedre klimapolitikk. Det stemmer ikke at folk er redd for klimapolitikken og klimatiltak. De sulter etter tiltak som virker og til å selv få lov til å bidra. Ungdommene, som finansministeren selv var innom, at ja, ofte opptatt av lekser og fotball, og kanskje russetida, de er også veldig opptatt av klima. Den generasjonen av tenåringer nå, de er mer opptatt av klima særlig, men også miljø, enn både min generasjon var når vi var tenåringer, og finansministerens generasjon. Miljø er den viktigste saken for velgerne, selv om vi er midt i en pandemi. 8 av 10 nordmenn sier at de selv er villige til å endre hverdagen sin, hvis det kan bidra til utslippskutt. Og fra et klimaperspektiv, president, er det lyspunkter i dette budsjettet, selvfølgelig. Men sett under ett er det bekmørkt, fordi gapet mellom det vi trenger å gjøre og det som gjøres er alt for stort. 2 milliarder til karbonfangst og lagring, endelig etter 7 år, ja, det er bedre enn ingenting. Det er også bra med mer til jernbane, til byavtalene eller til klimainvesteringer. Men det settes også av over 10 milliarder mer til motorveier, som øker biltrafikken i en situasjon hvor bare 10% av bilene på norske veier er nullutslipp. De tunge trendene går fortsatt i feil retning, president. Framskrivningene i nasjonalbudsjettet avslører at dagens politikk kun vil kutte 21% av klimagassene fram mot 2030, mens regjeringen altså har lovt 55%. Og regjeringen har bundet seg til EU, som akkurat i dag har vedtatt et mål om 60% kutt. Investeringene i fossil energi øker i 2020, mens investeringene i all annen industri fell samme år. Skattefordelene til olja røres ikke. Det blir ikke vesentlig dyrere å forurense heller. Bensin- og dieselprisen holdes uendret, så selv om FRP er altså ute av regjering, så viderefører regjeringen denne trenden de begynte med i forrige budsjett. FRP-politikken med å redusere avgifter for bensin for å kompensere for økt CO2-avgift sånn at pumpeprisen ikke skal økes. Og det blir altså ikke vesentlig billigere heller å leve miljøvennlig. Det innføres tvert imot en trafikkforsikringsavgift på elbil som gjør det 2000 kroner dyrere i året å eie elbil. Denne regjeringen, president, har hittil kuttet utslippene så sakte at tempoet må firedobles fram mot 2030 for at Parisavtalen skal nås. Og regjeringens tall viser altså at de fortsatt ikke har tiltak engang til å kunne oppnå halvparten av de målene de selv har satt. Neste taler er statsråd Jan Tore Sanner. Statsråd Sanner. President, jeg er enig med representanten Bastholm i at grønn omstilling er viktig både som et tiltak for at vi skal komme styrket ut av koronakrisen og for å nå de langsiktige målene. Det er bakgrunnen for at den strategien vi la frem for Stortinget i juni, det var nettopp grønn fremtid, grønn omstilling, et av de viktige målene. Blant annet ved at vi har fått på plass det vi kaller for en grønn plattform, som vil være 1 milliard kroner, som skal bidra til at du får frem nye prosjekter innenfor hydrogen, innenfor havvind og innenfor andre områder som kan få klimautslippene ned. I dette budsjettet så legger vi frem det største industrielle klimaprosjektet noensinne, nemlig CCS, fangst og lagring av CO2. Og vi har også en dobling av satsingen på kollektivtransport på jernbane siden 2013. Og president, jeg viste frem en plansje til representanten Kaski. Den er ikke så lett for folk å se på TV kanskje, men jeg tror at Bastholm ser den. Og den viser at for hvert år med borgerlig regjering
så har utslippene gradvis gått nedover, i hvert fall de fire siste årene, og vi ser at fremskriving frem mot 2030 viser at det nå går riktig vei. Jeg har håp om at den politikken vi fører bidrar til å fremme klimavennlige valg hos folk flest, for jeg er enig med representanten i at det ønsker folk, og at bedriftene investerer i ny teknologi som kan få klimautslippene ned. Bastan? President, vi lever ikke lenger i en tid hvor vi kan være fornøyd med at utslippene går ned. De må gå mye mer ned. Og hvis vi ser på hvor mye regjeringen har klart å kutte i gjennomsnitt hvert år siden Erna Solberg ble regjering, så det er litt over 1%. Det vil si man må firedoble det tempoet for å komme i mål til 2030, bare på det regjeringen selv lover at de skal få til. Så jeg vil gjerne høre en finansminister som er fornøyd med at man klarer å nå målet som har satt seg, for det målet, det er basert på fysiologiske endringer i atmosfæren vår, som ikke politikken rår over, som truer fremtiden til barn og unge i dag. Jeg vil høre en finansminister som sier at det er bra at de går ned, men jeg erkjenner at vi er langt på vei god nok, og vi trenger mye mer tiltak. Og hvorfor er ikke de tiltakene allerede i det budsjettet her? Det lurer jeg på. For det er jo finansministerens eget nasjonalbudsjett som viser at regjeringen ikke engang oppnår halvparten av det målet man selv har satt seg. Alle de tiltakene som legges frem her i dag, som skrytes over at vi vil kutte utslipp, de er jo bra. Men tallene taler for seg selv at det får oss bare halvveis. Det som å begynne et maraton, og stille med startnummer for å komme i mål etter over 40 kilometer, og så være fornøyd etter å jogge et par kilometer. Det er ikke der vi er, president. Vi må se mye mer til hva EU gjør. En tredjedel av EUs koronapakke brukes nå til klimatiltak, fornybar energi og energilagring. Det skal bygges 1 million nye ladepunkter for elbil. I Frankrike så får ikke Air France lenger tilby flyvninger på strekninger hvor tog et godt alternativ. Og i Tyskland får ikke bensinstasjonene støtte koronastøtte nå, hvis de ikke også tilbyr ladestasjoner. I Norge har vi en regjering som ikke tør å stille tilsvarende miljøkrav til næringslivet, og som ikke tør å føre en konsistent klima- og naturpolitikk. Og det er derfor utslippene ikke går mer ned. Det er ikke de fine punktene i programmet og i statsbudsjettene, men det er de punktene som får utslippene til å gå opp som motorveier. Som at man ikke ønsker å gjøre det dyrere å fly. Og det er til tross for at både folk og næringsliv er klar present. Neste taler er Bjørnar Moxnes. President, i noen land så sier de at nissen gir julegaver til snille barn og kull til slemme barn. I Norge har vi en regjering som gir skattegaver til aksjeeierne og kutt til de arbeidsløse. Vi står ennå i den verste krisen siden 1930-tallet, men det regjeringen har levert i dag ser mer ut som en avskjedssøknad enn et troverdig budsjett for å få Norge ut av den krisen. Nær 200 000 er arbeidsledige, dobbelt så mange som før krisen. De får kutt i dagpengene fra nyttår. Men for milliardærer flest så har Erna Solberg og Jan Tore Sanner vært riktig gode curlingforeldre og lost dem trygt gjennom krisa. Eiendomsbaroner har fått milliarder uten ett eneste krav om utbyttestans eller kutt i husleia til kriseramma bedrifter. Mens for de som er hardest ramma av krisa, så har ikke denne regjeringen vært noen trygg kaptein. Budsjettforslaget minner meg faktisk litt om Preben Lorengren i førstegangstjenesten. Mens alarmen uler for fullt, så bryr det seg mest om champagnefest. For president, mens de arbeidsløse kastes ut av dagpengeordningen til tusentals de neste månedene, så får altså aksjeeierne nye kutt i formuesskatten av regjeringen, som rapporten de selv bestilte viser at økt formuesskatt gir økt sysselsetting. Og fra 1. juni så kutter regjeringen maksimal permitteringsperiode fra 52 til 26 uker. Dette er verre enn å ikke se skogen for bare trær. Her ser ikke Sanner de arbeidsløse, deres familier, for han har blendet noen få, men til gjengjeld veldig store formuer. President, når jeg kaller det her for en avskjedssøknad, så er det fordi at i valget neste år, så er det ikke de med flest pengesedler som avgjør. Med stemmesedleren så kan vi kaste regjeringen, og mange er nå lei av en politikk som forskjellsbehandler folk ut fra hva de har på konto eller hvor i landet de bor. Etter valget så er det Erna Solberg som skal bli arbeidsledig president. Så prøver regjeringen å glatte over forskjellspolitikken,
Men de rikeste trenger jo bare å bruke en brøkdel av aksjerabatten de får fra regjeringen for å betale den økte villaskatten. Og helheten i opplegget på skatt gir altså over 10 ganger større skattekutt til de med over 1 million i inntekt enn til de med lave inntekter. Regjeringen har i dag levert et valgkampbudsjett for Høyres rike sponsorer. Men det Norge trenger, det er et kriseprogram som sikrer inntekt, arbeid og velferd til alle, president. Neste taler er statsråd Jan Tore Sanner. Statsråd Sanner. President, heldigvis så lever vi i et demokrati. Og det betyr at det er ikke partilederen i Rødt som bestemmer hvem som vinner valget. Det er det folk flest som gjør. Det budsjettet vi har lagt frem i dag, det handler om trygghet. Det handler om arbeid. Det handler om velferd. Så er det ikke noe nytt at det er uenighet mellom Rødt og regjeringspartiene når det gjelder skatt. Det er ikke overraskende. Når vi mener at det fortsatt er riktig å senke skattene, så er det fordi at det er privat næringsliv, bedriftene langs kysten vår, som er rammet av koronapandemien. Da er ikke svaret å øke skattetrykket for bedriftene. Da er tiden inne til å gi større rom for private bedrifter, slik at vi kan få vekst og flere arbeidsplasser. Vi trenger flere jobber, i flere bransjer, i flere næringer over hele landet. Det er det dette budsjettet handler om. At vi kan nettopp sørge for at enda flere kan komme tilbake i jobb. Fortsatt er alt for mange arbeidsledige. Men det er tross alt 2 av 3 som har kommet tilbake fra permittering og til arbeid i løpet av de månedene vi har bak oss. Og de tiltakene vi legger frem, så skal bidra til at enda flere har en trygg jobb å gå til. Og så er det ikke riktig når det fremstilles som at det er store kutt i velferdsordninger. Når det gjelder de ulike dagpengeordningene, så går vi da tilbake igjen til det nivået vi var på før krisen slo til. Og det er jo fordi at vi går inn i en situasjon som ser annerledes ut enn den gjorde i våres. Arbeidsledigheten og antall permitterte går ned, og aktiviteten tar seg opp. President, til neste år så skal vi bidra til at enda flere har en trygg jobb å gå til. Moxnes. President, først er jeg helt enig med Sanner at vi har et demokrati, så min plan er å mobilisere flertallet til å være med og kaste regjeringen gjennom et rekordvalg for Rødt, blant annet, om et års tid, og det tyder på også på at vi ser på morgenen at det kan, også kan inntreffe. Så er det sånn at det vi savner i budsjettet er i hvert fall 2 ting. Det første er jo en kraftfull politikk for å få flere folk inn i arbeid. At vi bruker noe mer av den norske statens enorme økonomiske muskler på å få fart på nye næringer, på å sikre statlige investeringer, ta igjen forsering av vedlikehold og sikre at folk faktisk får jobber å gå til. Her er det alt for lite fra regjeringen, det som legges frem i budsjettet, mener vi. Det andre vi savner, det er jo at man ser de arbeidsløse. Det ble sagt at det ikke er store kutt i dagpengeordningen, men jeg vet, etter å ha snakket med tillitsvalgte, blant annet på Raufoss Industripark, at det vi fikk gjennom av økning i dagpengeordningen i krisepakka i mars i år, har gitt flere 1000 kroner mer i måneden i dagpenger for permitterte industriarbeidere. Når dette kuttes fra 1. januar, som ligger i regjeringens forslag, så vil mange slite med å få endene til å møtes. Ikke minst folk som er permittert fra hotell- og restaurantbransjen, som altså har lav lønn i utgangspunktet, når de får ytterligere kutt i dagpengene, fordi regjeringen altså heller prioriterer formuesskattekutt for de rikeste, så vil det veldig mange som da jobber i hotell- og restaurant og permittert per dags dato, og ikke ser noen lysning i sikte rett over nyttår, vil få veldig mye mindre å rutte med. Det er urettferdig. Og det er usosialt, og det er altså feil bruk av pengene. Vi ønsker heller å videreføre økte dagpenger ut i 2021, og også sørge for at de som mister jobben i inneværende år får opptjent feriepenger på dagpengene, så de har noe å betale regninger for når juli kommer. Da skal strømmen betales, husleia, boliglån. De trenger penger til det, og det får de ikke med regjeringens opplegg.
Da vil presidenten gi finansministeren anledning til en avsluttende kommentar på inntil 3 minutter. Nei, nå er det den avsluttende kommentaren for hele debatten. Men president, hvis representanten Moxnes vil stå på talerstolen ved siden av, så er han hjertelig velkommen til, til det. Det er faktisk fortsatt presidenten som styrer ordet i salen. Så vær så god, statsråd Sanner. Takk, president. Vi har bak oss måneder som har vært helt spesielle. Vi har aldri opplevet at vi måtte stenge samfunnet helt ned. Vi har ikke opplevet at vi har blitt rammet av en pandemi. Jeg er glad for at partiene på Stortinget har stått sammen i denne krisen. Og jeg vil takke Stortinget for det gode samarbeidet vi har hatt for å håndtere krisen. Det er ikke slik at noen partier har sittet med en hele og fulle sannhet om hvilke tiltak som virker. Men nettopp at vi har funnet samlede løsninger, det mener jeg har vært verdifullt. Nå er den politiske hverdagen noe mer tilbake. Det er også et viktig skritt som tas. At den politiske debatten er mer tilbake igjen til den partipolitiske diskusjonen om hvordan vi kan nå klimaambisjonene våre, hvordan vi kan trygge jobbene, hvordan vi kan sikre velferdssamfunnet vårt. Og det er et skritt fremover og viser at vi er mer tilbake i en normal situasjon. Vi er fortsatt i en krise, og derfor så er budsjettet vårt preget av tiltak som både skal bidra til at vi kommer trygt igjennom krisen, men også at vi går de langsiktige utfordringene i møte. Derfor så satser vi på godt smittevern, gode helsetjenester, men også hvordan vi kan bidra til at flere kan komme tilbake i jobb. Hvordan vi kan skape flere jobber i flere bransjer, i flere næringer over hele landet. For det er jobbene som også bidrar til velferden vår. Derfor satser vi på en grønnere fremtid, at tiltakene skal bidra til at klimautslippene går ned, at folk kan foreta klimavennlige valg, og vi satser på kompetanse og inkludering i budsjettet for neste år. President, jeg ser frem til et godt samarbeid med Stortinget. Etter hvert så vil partiene legge frem sine alternativer og synliggjøre sin politikk, og så ser jeg frem til forhandlinger om budsjettet for 2021. Og mitt håp er at dagens regjeringspartier og Fremskrittspartiet skal finne frem til gode løsninger for Norge og for folk. Det har vi klart gjennom 7 år, og det har jeg tro på at vi skal klare igjen. Presidenten vil foreslå at finansministerens redegjørelse om regjeringens forslag til statsbudsjett og om nasjonalbudsjettet for 2021 legges ut for behandling i et senere møte. Det anses vedtatt. Sak 2 er referat. Det foreligger ikke referat. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Er det noen som da forlanger ordet før møtet heves? Så synes ikke om møtet er hevet.